Rett at med veien, mellom den bratte, smale brua og veiholmen, der finner vi Haugøya. Der finner vi også den siste gapahuten, som er kommet på plass i regi til Naturarv Smøla. I dag var det tid for offisiell åpning, og da måtte kvalifisert bistand til fra ungene i barnehagene på veiholmen. Det ble en flott maskering, og den spesiallaget gapahuten kan nå tas i bruk av både store og små. Med eller uten kamera. Ja, her er vi ute i naturen på Smøla. Det er den tredje gapahuken som Smøla kommune eier, og som i dag åpner Veiholmen barnehage. Vi er to gapahuker til som er private, som alle er tegnet av Biotope, et arkitektfirma som har spesialisert seg på å bygge i naturen. Nå eier vi tre tegnesett, og vi kan bygge flere, så det kommer Smøla kommune til å gjøre. En flott dag, en flott plass her på Haugøya, rett opp med veien ut til Veiholmen, så vi tror gapahuken vil bli utrolig mye brukt. I en sånn gapahuk så kan du overnatte. I den gapahuken her nå, så er det godt plass for tre stykker sovepåse inni. Det i forkant, rett bak meg, så er det fint å sette og spise, nytt matpakke. Allermest ha med kikkert, fotoapparat og ordne dine egne naturbilder. Det er masse ørn i området og andre fugler. Ja, i dag nå så hadde det vært veldig mye stas. Det var en Joel Nikolai fra Veiholmen barnehage som fikk æren av å kappe snora. Og så hadde vi med oss Laila med gitaren sin, sånn at det var all sang, og vi sang sjørøvervis også. Og så kom presse på besøk, både Nordvestnytt og Tidens Grav. Og noen flere tilskuere utenfor Veiholmen. Så vi har med boller og brus og kaffe, så her har vi koset oss nå en hel time.